vi aktiviserer og sosialiserer barn. Det er viktig, det er jo viktig fordi at liksom, da har du noe å gjøre, noe nødvendig å gjøre enn å sitte hjemme og spille og plage foreldrene da. På sykkelverkstedet så fikser vi sykler, for eksempel fikse bremser, justere gir, lappe dekk. I stedet for bare sånn vanlig sommerjobb, så er det også sommerjobber som er for interesser, som foto og video, sånn som det ikke er vanlig særlig tilgang til.